Etter 4 seire og 1 surt tap er det nå alvoret virkelig begynner. Hver kamp i hovedrunden teller, og om det er deilig å være norsk eller dansk i Kumamoto, det skal vi finne ut av i løpet av den neste timen. Det er klart for et hele skandinavisk oppgjør, og Norges første kamp i hovedrunden her på TV3.